Det er julaften. Vi har vært igjennom 23 plater. Vi har hatt en fantastisk adventskalender. Vanvittig respons på sosiale medier. Utrolig gøy. Vi er kommet frem til mål. Ja. Til tidenes beste Tromsø-rock-album. Før du avslører hva det er, så vil jeg bare snakke litt om prosessen her. For det er ikke sånn at vi tre er enige om alt her i verden. Så når Pettersen fant ut at vi skulle lage adventskalender, så tok hver av oss i bookinggruppa jobben på alvor og gikk hvert til vårt og laget vår egen liste i stor hemmelighet før vi møttes for å prøve å få fusjonert det til noe vi alle kunne stå inne for. Og det var mye diskusjon nå, men på første plass så har vi da pratet om uansett hvilken spillteori du bruker, så blir det nummer én når du legger sammen våre tre lister da. Dette er en soleklar førsteplass faktisk. Og det er heller ikke altså bare Tromsø-rockens beste album. Her er faktisk snakk om verdens beste band. Eller det verste. Eller det verste bandet i verden. Eventuelt. Bare for å la den musikken bare bre seg. Litt på dagsform. Vi snakker om et band som har inspirert og motivert. Både på scenen og på sidelinja. Et band som... Dette er vel strengt at heller egentlig ikke et album. Vi endrer reglene sånn at dette kunne bli et album. Et album er det, men det er jo spilt inn i to ganger. Litt utradisjonelt album. Det er uansett 11 låter som er helt vanvittig bra. Som holder et nivå som savner sidestykket. Og vi snakker da om Nikkeby Lufthavn, Babes in Space. En helt vanvittig bra plate som jeg har hørt i hjel. Jeg tror jeg har to versjoner av den. Den ene er umulig å spille, fordi den har slitt seg gjennom så mange runder. For meg personlig er det altså ikke bare Tromsø-rockens beste plate, men kanskje en av topp 10 ever. Såpass. Så... Jeg tror jo selv om, altså de har jo, det er jo garasjerocket, men de har noe utradisjonell instrumentering. De har orgel, som er ganske fremtredende. De har en termin som dukker opp her og der, og de har fantastisk koring, så det gir hele platen helt ekstra dimensjon. De har en godstog av en trommis, ja. En vanvittig, deilig, ustødig bassist, og så har de stormåsen på vokal og gitar. Fun fact, på Bylarm i 2001, så røyk Gisle, vokalist, gitarist, inn i Kulufthavn, han røyk tre strenger i løpet av de 30 minutterne de hadde til rådighet. Så halvparten av setet ble faktisk brukt til å skifte strenger, og det sier bare litt om galskapen som... Så nært var han ikke beluftet av verdensherredømme. Ja. Det var Bylarm 2001, de hadde sjansen. Men nå får vi ha dem for oss selv. Yes! Nikkeby Lufthavn! Ja! God jul for Nikkeby Lufthavn, og god jul! Takk for oss. Takk for oss.